Og Jesu navnet. Hugsa jeg at vise at jeg kan geva bøkur som jeg har samlet jøgn Arne og Lise. Og som jeg melder vi at du leser, hugsar et eller annet. Jeg gjev her som bøkun mítt viðmæli. Hetta bøkur som jeg har styrkt med, og til flere av dem som jeg har lyst ikke øyne men tverrferer. Jeg har da så hvis jeg høyre omkring som stålig på nevner en bøk, og så høyre omkring annan som stålig på, han nevner som en bøk, ja, så jeg skaffer meg henne, og så leser jeg henne. 10 shekels and a shirt, Paris Reedhead, heter en klassisk tala. Han var en bibelskolalærare, eller også en pratikermæver, en lærare, men så helt han en exceptionellt gaua talo, nu som du tror alt trus, og en bibelskola, som ble tidsen opp, og som ble en klassikare. Han simpelthen skjuter hål av prosperity, satans falslærerne, og en fri atler. 10 shekels and a shirt. Jeg mener at det fra hva det, første kongabøk og et eller annet, Seijan og et eller annet, om en som øyder Mika. Og her er en prestor, og han løyer seg en prest, og her, han sier, nei, det er dømmerbørsen Seijan. Han sier til at det var det som han løyer seg til prest, altså hvis han får lønnen etter han ratta, og han får klær og mat, så vil han gjøre hva som helst. Altså bare nevne det. Og hatt det til. Hatt det brei profetene. Det er denne bøkken her. En annen som jeg har lyst henne før, og kjøpt henne atter til, er denne her. 7 Pentecostal Pioneers. Etter Colin Whittaker. Hette tar gamle kvidsundvenner som grunnløyde, som var pionerer vårt. Tar var sanner godsmenn, prætika og satt, prætika og frelsene, men også Guds kraft og underfylto. Og en bøk som jeg kan nå ha lyst til er The Pilgrim Church etter E.H. Broadbent, ofte han hørst han nevnta. Så nu har vi lyst igjen, hun var 520 suger. Ja, hvis man leser en tøyma hver kvall, så kommer man tjøkken en bøk på 500 suger på onka tøy, altså. Forholdsvis. Hette er altså kyrkjesøvan, The Pilgrim Church, den sanna kyrkjan, som fullkomlig ekskluderar katolisismo, bara fullstendig. Hette er alt det som er utanfyr, det som katolisismo har dripet og gjøkken 2000 år. Til dokumentere her. Til en pastor av. Forever Settled, etter Jack Mormon, A Survey of the Documents and History of the Bible. En TR-mævur, TR til Textus Receptus, men en skila-mævur, en som respekterer. Som, at han gav bøk. Early Manuscripts, Church Fathers and the Authorized Version, etter Jack Mormon Øysne. Faktisk en gav bøk. Nekvar sånne grafar, det varst, som dokumenterar altså, stolen under omstrutten versen, omstrutten setningen, omstrutten tingun, og i Textus Receptus. Her han viser, jamen, at det finnes en større parst i at han vet noe som vi hava. Det er oppbakning for du. Men det som Alexandrianerne gjør, tar snikka seg snifundigar meginregler, det varst. Meginregler som ekskluderar den rätta texten, men som snackar om äldre och bättre och allt det.
tar det var slik det som det var ganske det var 2-3 rättliga gamla handrit, men det är så väl varvat till att det var skriva i Jaurashin, och det är inte uppsliten till önskan brukt det. Innanför textus och septus här är allt uppslitet. Du finner bara lite brott, men du finner tusentals av dem. Men det är bara lite brott och en soja och en bok och sådär. Men så måste du bara lägga allt pusselspelet samman och söka det. Till det som så är vår görst. Ja. The Answer Book. A help book for Christians efter Dr. Samuel C. Gipp. Eine trus spurningar som man 22 spurningar som du ofta støydet i å ta det Ørston King James Bibel tryggvande, og hva retta svær hva vi sier, og så videre. Ja. The Revision Revised efter han sjálvan Dean John William Burgon. Det var en revision innanfor the Church of England fra 1841 til 1841. Tar arbeid i øyne fra 1841. Tar 4 til etter. Tar en ordentlig plan. Hva skal du hørst? Og tar det sørst og alt annet lørst. Men så var det sånn her, Dean William Burgon, sånn her, en høgt lærdur, som bare skjeit alt sunter sammen, sette hål av alt sammen, og han skriver i flere bøker, han skriver, han rønte i bjerga, Guds sånn og bøk, og skriver i 3-4 bøker, han simpelthen sleit seg opp, og så døg han. Men hans bøker så blivna klassikere for okkon som enn i bibeltryggvande. Vi som standa av King James, vi det som bibeltryggvande. Hinde som standa av Alexanderskas fasten, det slett ikke bibeltryggvande. Det er slett ikke bibelna. The Full Cup etter Peter Rockman. Hans loiv, hvordan han ble frelstur, og hans tjeneste, og alt det her. Helt fantastisk. Jeg leser han og sørste mannen. Jeg har da sånn, jeg bestilte meg middel 5, ofte en bøker. Jeg bestilte meg bøker, og så leser jeg det her på et halvt år. Bøker, leser jeg det på et eller 8 år, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Og så blir man trøtter, så kviler man sine kramaner, her som man ikke leser. Jeg leser akkurat som jeg har vi hod til. Akkurat. The Local Church etter Peter Rockman. Han baptist, men til godt skil og han en King James bibeltryggvande, og nu han så ferdig heim. Men man damer han rettelig vel, man damer han salta og bønt framlig høyt. Han salta og bønt framlig høyt. Han sier ting akkurat som det er. Akkurat som det er. Hatt av det, teget av livet, døyligt. The Sure Word of Prophecy, etter Rockman, heter en av hans eldre bøk, og heter han fra Nøkker Trusch. Crowned with Glory, etter Thomas Holland, en gau bøk, særklig gau King James-bøkene, søvna tøyarna og bøkene atla, hvordan er. Sera gau. Defending the King James Bible, a fourfold superiority, texts, translators, technique, theology. Hette hans over Pastor Donald A. Waite. Han ikke en ordentlig King James bibeltryggvande. Han heldur at King James bibelen det beste, men han stender ikke ui hen. Han stender ui Textus og Septus. Han snakker bare om det var grekst. Han hittar akkur nok, som ikke du er grekst. Så at mer da man ikke folk som sier at King James Guds ord. Ferdig. King James Guds ord. Hon ikke bare innholdet Guds ord, hon årene så gode.
Det kan jeg standa, og det trygg vi at hun Jack Mormon skriver en bok her, when the KJV departs from the majority text. Og i ankron hendinga før hun ger King James Bibelen til at hon veler ankron annan lesehått enn majoritetsteksteren. Men så det kvui og kvært, hva er problemet ut av versen, kvui valde der til. Og så får man til på plass høysene. Bible Study Charts and Outlines etter Peter Rockman. Rattliga godt. Nekva sånne tekningar du varst Ja, tekningar du varst tan Alexanders tekstrin hva han var framlagt og tan antiokiske bysantiske tekstrin og så videre. Sånne grafar som tekker sammen ting som han har lært. Som gå at minnast. The Two Babylons etter Alexander Hislop. The Two Babylons, hese av Elise. Ein affære, hun skriver i 1850, hadde bestemt. Ratteliga tung, altså som en encyclopedia, altså du vet. 325 sider leng og små skrift og skriva av tungon enskon malet, du vet, men det en klassiker. The Two Babylons. Babylon ta gamla, men så Babylon endrost. Babylon løyntar over mikle. Babylon, åpenberingen 16, det katolisismen. Det det. Proof that Roman Catholic beliefs came from pagan Babylonian religion. Proof. Ut ui ottoegg. At ui gamla høytnartrygg ui Babylon og Egyptaland og faktisk allan oppetter høytte der en mammo vi en batne dårst og det var kvinnetilbyan, det var tilbyan av seg kvinnene og til kom inn i katolisismena tog tilbyan der Mario det han gjerra der. Why I believe the King James Bible is the Word of God. The personal testimony of Peter S. Rockman. A little book. Super. Jeg sa ikke lyse igjen. The Errors u Gazareion in the King James Bible etter Peter Rockman. Her han forklarer at allar avkøringarna, det her avkøringarna hvor hatta såsna tutt, ikke en feiler, nei, det vil forklare hvor det så, og hvor det retta, og det det retta. Hvor han øynast i øyn lesehotter i King James det ratte. Ikke rattur, ikke rattast, men det ratte. Det ratte. God, du gjev jo okkur øyna bøk, og hamsmal i enda tøyaren der. Fra tøy reformasjonen byrja i, frukten av reformasjonen var King James Bibelen. Og så vaks Bretland inn til et heims imperium, og vi tog for Guds år ut, allan heim, og vi King James Bibelen. Hesa leser jeg akkurat nu. The scholarship only controversy. Det svær til han sjåvan. James White, han skriver en bok The King James Only Controversy. Vi sier til ungen strusmål her, altså strusmål. Vi sier det opp at the scholarship only controversy. Du tar som fylgja, tar som alexandrianerne, etterfylgjerne av James White, tar trygg på scholarship. Tar scholarship only. Hvis ikke tar lært å si at ja, men hikk, tar sier det atler. Altså, vitenskapsmennene sier det atler. Tar sier det atler. Så det han veien som vi færre. Vi kunne ikke færre noe annet ved. Hva Guds år sier at det så har man sett lærdar og pum Guds år. At satanist.
The scholarship only controversy. Det han verlig strusspurningen. Det skulle vi ha scholarship only? Det som hakste myndløgje, scholarship? Tar så lært. Det ikke 20 år av skolen, du hatt og hatt. Han sier det. Det fløyter jo akkurat han sier. Can you trust the professional liars? Det gjør vi nemlig ikke. Vi stod ikke på at professionelle lignerne. James White og Anna Lost. Understanding Roman Catholicism etter Rick Jones. Ein simpel grøy bøk vid nekvun stutten kapitlun som avdugar katolicismna. Kapitel 6, The Pope, Vicar of Christ. In your dreams. Hetta en rattliga go bók in defense of the authenticity of 1 John 5:7 etter C.H. Pappas THM. Og en grikstalande mævur som verger 1. Johannes 5:6 så nek at ta du lyser av bøksen her du ivast ångan til atter. Ivast ångan til atter om til at 1. Johannes 5:6 Guds ord. Men det bøksen her, jeg ser lyser trudjela fyra fyrir. The professional liars in action etter Peter Rockman. Du sagt nøsna kustar växa och tar täcka händerna och tar stola på en annan och tar tella väl om kvann annan. Det här var en klubb du först. Tar då pastor och tar först. Tar lärare i häsenskolan och så blir och allt kommer här och tar så rujer höga löner och tar det som löses är bäst att vara pastor av snir. Ja men allt för hända vägen så hända med viðmæli för oss det kanske för att han smälla vägen här som far gänga. Det kan inte låt mig välja att han bröja vägen. Hade det the professional liars in action. 50 years in the church of Rome. 50 years after Charles Chinnikai. Here's a bøkna måste läsa. The conversion of a Roman Catholic priest. Han var prestur i katolske kyrkjen i halvtrus år fra til han var løytel var det hans dreimur. Og mamma hans sier at du skal lære til prest, og han ble prestur, og tante her kjente ikke godt. Han sa bare korrupsjon og stinkende hyklar i alle steder, og det dokumenterer han her. Fra boi til boi, badnamisbruk, horaroi, sodomi og allan tremanskap. Og så kom han i syndane inn i en sånn egna kamar, han fall nyer og bøna til Jesus som har frelsa seg og ble frelstur. Ikke kunne han være katolske prestur møyra. Nei. Og hva hendte så da han kom ut og begynte å skriva, da han gastar av prestur, tar han til å drepa han så det. Fall ikke pura svakt, begge prestar og alt rundt å drepa han. Han skulle drepast. Og han 30 morgon rett seg 18 til. 30. Han var personlig vinner vi Abraham Lincoln. Han skriver om det oss. Det er en bok som han selv skriver. Og jeg har sånn Jeg leser gamle, ordentlige bøker. Her er en bok som han skriver under 1975. The Secret History of the Jesuits etter Edmund Paris. Heter en klassikere. Jeg måste lesa. Jeg kjøpte her, alle fleste av oss nere har kjøpt ut av Amazon. Og jeg leser den av en av veien. 247. The Secret History of the Jesuits. Les det her, og du vil omgående blindrattur. Så sørst du. Jesuitene her var ivetid i Brettland. Tar ivetekka nu allan heimen. Tar bytja et heimsimperium. Tar bytja et heimstøyre. Som tar sier at den svarte paven skal rå iver. Og nu det den kvite paven bliven svarte paven. Babylon Religion etter David W. Daniels.
How a Babylonian goddess became the Virgin Mary. Oisni en rattliga gav bók. Smoke screens. Understanding the dangers of today's calls for Christian unity. Til her gongur pavna 8. Einløyga, hvis du kjert vi okkun så er du hætande I ditten datten. Iver høver ikke, vi elskar sannleikan. Vi gengar slett ikke I einløyga vi pavan. Jeg gengar einløyga vi pavan til jeg gengar einløyga vi satan. Det gjør vi slett ikke. Iver okkara flensreia, krossfesta, brenda, kaukaja kropp, aldrin. En annan bok etter Charles Chinnikai, heter han. Han var katolskur prestur og arnablaðheldstur. The Priest, the Woman and the Confessional. Her avdugar han grellhøydenar. Presturin, kvinnan og jottanar kleven, du varst. Takk for å komme inn I jotta sinter. Han avdugar alt som gong fyrir sig her. Her prestur, atna prest, som forføra ungar og giftar koner. Og her var kynslu vitt av hon. Og hendet det så blev det bara flotter, og så blev det bara allt bara sussa nyer. Men det hender atter. Utom alla stan her som katolicisman hender det her. Tog at læran at forbjaua unge mannen, eller forbjaua mongen I huvud at giftas, til en satanisk læra. Det sier Bibelen grøtt, og 4 Timotheus 4. Jeg tar det for å komme her som tar for at søyta fyrir at giftast. Og til en lærdom av et landon, og til en lærer som katolicisman lærer. At prestar ikke skulle giftast. Det en veldig bok. Jeg leser henne, altså jeg var fullstendig bergtidgen av henne. The History of the Waldenses, etter J.A. Wiley, og en klassikere. Skriva og I 1830, tror ofta har som sagt at jeg leser helst bare, du vet, det som yngre enn 1930, eller 1940, til 95% av de røynderska skræpa. Skal du ha ordentlige bøker, så skal du atre 1800-tallet. Og da skal du også velge vel. Det en ordentlig bøk. En sånn bøk. En inspirerende bøk. Søvna tja valdensaren, hvordan var ætsøkter av pavakirkene, og måtte flutja, og hvordan bardost, og vardose, og væru tryggver, helt inn til reformasjonene, så bør der stafettpinnen vujar til kalven og tar, du veist. Ja. Og var det sånn egnu bibel, som taida kom til stitches, var loika som Textus Receptus, og det var kom fra kvarsen at Textus Receptus fra Antiochia og Byzantium, og så valdensiske teksteren fra det her Sveis. Var det I 1500 år, og så kommer det til stitches, og så samarbeidde det her, og til lykka. En veldig bok. En annen veldig bok. Til hentan her. New Age Bible Versions, etter Gail Ripplinger. Hetta var han fyrsta som les som fullstendig skratt I egene som var åpen. Og avdugga det svart og bak kvitt. Og most of falskene av King James har røynt bare røynt allt hva de kunne sverste henne ut og si at her akkur som ikke passar, her 8 ting I en bok på 630 som ikke passar. Ja, altså, hon ikke en liknare. Hon et eller annet sitere okkur kjærst, men her så negv ting ui her som du ikke kanst vise atter. Her hon prekva det og vise det. Og I mån til hvordan Bibelen har vært for hva det nu sier, og I kritisk plasson, at her en agenda at han fyrir. Og hon satanisk, luciferisk, til at degradera Jesus og litt av menneskene opp, og til 20. sørst sette Lucifer I stedet for god. Til luciferist. Tog setter hun reia drekan inn her,
og sier at ter nødjaste bibelversjoner og ter som det er å bliva til, øyne en av vi, alle ter nødjaste, og mot King James så er det New Age-slier, ter lærer New Age-lærer. Ter er New Age bibelversjoner. King James Bibelen er den sanna. The original 1611 King James New Testament, a photographic reproduction. Hetta har vi vist fyrr. Rattar støtt og alt. Hetta kjøpte jeg meg bare for at hava til å dokumentera og til å hitja. Hetta er King James teksteren fra 611, og han er akkurat lykka som tann som det er det. Ankur pikkelutler brøyting og stavsetting og kommasetting og årarefylg og akkur sånne ting som tar av fynpussa. Og sørsta fynpussingen hendte jo i 1600, men hatt er King James teksteren. Hatt er en annen bibel. Hatt er King James bibelen. Og teksteren som vi har og det som er funnstidlar og funnpussar og 1600, det er ikke en annen tekster. Det er King James bibelen. 100%. Og en klassikere, In Awe of Thy Word, etter Gail Ripplinger. Understanding the King James Bible, the mystery and history, letter by letter. Og en fantastisk bok. Jeg leser jo her faktisk. Jeg leser nesten ikke annet enn hesa bøkene her i 4-5 år. Det er 1200 så lengt. Jeg leser lukka som alt i jøkken øyne for så utvalgte kapitler ble vi lett det er simpelthen utømmelig. En sånn fantastisk bok, 1200 så lengt. Etter Gail Ripplinger. Hazardous materials, Greek and Hebrew study dangers, the voice of strangers. Så sagt du mynter av at ned Alexandrisko lorstenden og Vestgård og Horst og alt annet. Og tar som djevel seg leksikonen der ut. Som færa indirekte, tar kunne ikke komme inn i Bibelen så færa åt han og si at jeg vet ikke at dette året betyr ikke her. Dette året betyr ikke her. Og så to som brukar Bibelen, King James Bibelen, så knappt kan du ikke lytte av nekka. Og hva sier det lært du nå? Hva sier leksikon? Hatt det her er Heine Lutzen og en talsmære for det. Vend om til klotte, Heine Lutzen. Det er litt spettum sier. Og når vi ikke vinner vår, det fløyte ja. Det bør så slett ikke være. Jeg vil bare være vinner vi folk som elsker sannleikan. Og det gjør du ikke. Vend om til klotte. The men behind the smokescreen, burning Bibles, word by word, tar brenna Bibelna år etter år. Vi har gjevat under leksikon og sier at den gibra møyningen og ta griska her og ta grannamalene og ta lært og sitt enda lest går alt til helvetes. Ikke ståle på at jeg røver. Ståle på Bibelna. Åren i Bibelen hava bibelskan kontekst, de vera tøyd, de hava bibelskan tøydning og i mån til konteksten, og i mån til parallell styrker og i Bibelen. Bibelen er sin egna årabok. Bibelen har slett ikke bruk for nekkere leksikon, ja, i ånga leksikon, og for ånga det kjeipa nekkere leksikon. Strongs, Vines, tar kunne skøyna seg vidt av dem. Skøyna seg vidt av dem. Så avdugar hon avdugar demonstrating the dangers of unholy man-made lexicons. Så har du Guds årer høylagt. Lexikoner som så ja, hever Gud no sagt, måtte Gud no hatta. Hva er det? Det er Satan. Hein Lutzen, det er Satan. Demonstrating the dangers of unholy man-made lexicons and Greek and Hebrew texts, and proving the inspiration of the Holy Bible.
Ja. Strong's Concordance Lexicons, Bible dictionaries by Vine or Sodiatis, Word Studies by Vincent, Wiest, Trench, Hebrew English dictionaries by Brown, Driver, Briggs, Greek English lexicons by Moulton, Thayer, Danker, Lidl, Greek and Hebrew texts by Metzger. Så du grisker og hebraiske tekster. Så færdar gjera omkring, du blandat en nudjan cocktail, og sin nok så negva tekstur som septus, men så du varst, så kvar vi 5% av gift på i. Ja, og du varst så, det ligger da så nær fyrir at, varst kvært, heiter egentlig at det er. Nei, vi hava det. Du skal omgående sleppa du som du varst til retta. Omgående sleppa du. Fyrst skal du gjeva dem noe fast, gresjande nossaspark og sier det vera sier dem hva det er du. Hva fram nå? Nekveldur. Greek and Hebrew texts by Metzger, Scrivener, Berry, Ginsberg, and Green, and all Greek and Hebrew study tools and interlinears. Vi hava Guds ord og en male som vi skilja. Vi hava det i King James Bibelen. Vi hava det. Ja. Så det han sørste som jeg til å vise. Acts and Monuments of the Christian Church etter John Fox. Etter en avfotografere eller skanna reproduksjon av Fox's Book of Martyrs fra 1644. Og hette tutsjende utgave havi skilt og prenta og utgivet bare i fotlar stød til vårt i opprunalion tekster simpelthen opprunaligt fra 1644. Trøybind, ikke minne enn til. Trøybind, og ikke til å si, men Fox's Book of Martyrs simpelthen protestantisk bok nummer 8 utanfor de protestantiske bibelene, King James. Dette avdugar simpelthen, du varst, martyr, som katolska skøtjekirken har dripet. Oppsøkene allar ølder. Hatt ikke kyrkja Jesu Krist, hatt synagoga Satans. Gjør så vel. Det er så takk å vise der også i mine filmer. Og en parst av dem, det som jeg vil vise. Hikk. Basic manuscript evidence etter Ruckman. What's the difference? Advanced manuscript evidence etter Ruckman. 2 DVD-er, 3 tummer tillsammans. The Real Bible Version Issue Exposed etter Denlinger. From NIV to KJV etter Denlinger. Denlinger han så färden av kaos. Han kan man slusta ett långt, men hatta var i ordan. Luther-filmen fra 2003. Oalmennelig gaur av scenen under halvtrusferer.
i minsta lei. KJB etter vi hunds av John Rhys Davies. Ein semi-dokumentarer og semi-spelefilmer fra 2011. Sera gaur. Faktisk sera gaur, ja. The Printing undergrundskirkene i Russland under kommunistastyrene. Hvordan de måtte prenta bøyblene hemmelig at var stod bøytene ut, så ble det fengt og sette fast, torturere og alt det. En gaur film fra 1992. Sera gaur. En dokumentar om Knox, hans liv, fra 2015, fine filmer, etter The Gun Brothers. Så det her, hendan serien her, A Lamp in the Dark, etter han sjåvan Chris Pinto. A Lamp in the Dark, til han hette første filmer, Tears Among the Wheat, snær kom ut i 2009, snær kom ut i 2012, det 13, så det her han utjaste, Bridge to Babylon. Så at det her den første vidger, han ratta streimen, ratta teksten fram til King James. Og alt strøy rundt om her. Tears Among the Wheat, det Ashandro Øynefors, det som hendet ta. Og nu Bridge to Babylon, det så fram til akkurat det her, frafall og korrupsjonen som gang fyrir seg det. Ser det godt. Hver filmer om det 30 timmar lengur. Så du kan titta etter her i 30 timmar. The Forgotten Martyr, Lady Jane Grey. Ein øyla stuttur filmer, men ein gaur filmer om ein glömda martyr. The First Blast of the Trumpet Against the Monstrous Regiment of Women. Ein filmer av The Gun Brothers, bygdur og at det som John Knox prætkai. Plass tja en kvinnu ikkje stjøtna hverst i boi eller land eller nokkur som helst, og helst som en heime. Hennar plass å være undergjømsn mann, og være en passar i hus, og en mamma at bøtnun. Det ikkje en gang skapt til å være i krutj eller nokkur som helst. Du gjørst konena til mann, og så vet man ikke hva han skal være. Og at gjøre konena til mann satanist. Det det til hverst i morgen minne hva det Flame in the Wind, Unusual Films, Seragaur fra 1971. Flame in the Wind fra spansko inkvisisjonen. Wesley, filmer om hans liv, ikke så gaur. Shaky Town, om sodomittanar i Amerika, og i San Francisco erastane. Ta reivrend og svaglighøytene, hva det avduka, fra røtten ende av. Jan Hus, martyren i Prag, som døg i 1400 og jeg glemte alt på, ja. Satt i juni 1415. 1415, ja. Da ble han brender av ballen. Fyrir sinna trygg av synagogu satans. Av katolsku kyrkjene. Det en kyrkja Jesu Krist lengt verre for brendar enn så. Kan jeg holde seg øyne for en som heldt det. Helt ut her så skuipbytter. Og starblindter. Og døverenter. John Wycliffe, The Morning Star. Han var en reformatør 130 år undan sinna tøy. Og ta visste jeg tøy av Bibelen til engst. Men tyvärr ikke tannata teksten. Han tøyte vulgate. Til ikke tannata teksten. William Tyndale tøyte tannata teksten. Men han tar visste jeg djeva Guds år stvorst. Anna skimma jag version av Guds ord ut. Men vid virkänner han och rocknar han som en sannan man Guds, tog han gjorde det som han kunde. Vi tog som han heie, og ljøsten av tog som han heie.
God's Outlaw, The Story of William Tyndale. Hetta er en rævlig av filmer som jeg har hukt ofta etter. The Story of William Tyndale. Og hetta er en av de nudjast tjammar, Polycarp, fra 2015, og en sera gau filmer løsne. Sera gau. Så hatt av det som jeg vil vise der. Gjør så vel.